Hei. Silje Mariella her. Og jeg står og tenker litt. Jeg tenker på, skal jeg si ting sånn som det er? Eller bør jeg la være? Hva har jeg mest å vinne på? Dere som har fulgt meg en stund, jeg har skjønt at dere satt veldig pris på ærligheten min. Både når det gjelder trening og mat og diet, og hva man bør fokusere på, hva man ikke bør fokusere på. Jeg har vært veldig åpen og ærlig om hvordan jeg har det. Og selv midt oppi alt det kroppsfokuset og sånn, så har jeg alltid satt ord på hvordan jeg har det. Jeg har nå vært på en diet siden mai. Og kom i en form som jeg egentlig aldri kunne ha drømt i å komme i en gang. Drømt om å komme i en gang. Og det var en diet som gikk veldig lett for meg. Hovedsakelig kanskje fordi at så jeg har hatt den livsstilen så lenge at det var ikke noe... Det ble ikke så veldig annerledes i forhold til hvordan jeg lever til vanlig. Jeg havnet vel på en fettprosent på kanskje 11 eller 12. Det var ganske ekstremt. Ikke lavere enn det, men... I don't know. I don't care. For å være helt ærlig. Jeg ser på meg som en jente som sitter med en del kunnskap. Jeg hjelper veldig mange med vekt. Jeg har hatt rimelig god kontroll på det her med trening og kosthold. Jeg vet noenlunde hva som er bra, hva som ikke er bra. Og ja, jeg er vel en av de som er litt mer voksen i gamet her. Og har også litt tro at jeg hadde en fordel da. At jeg måtte vite hva jeg visste hva jeg hadde gått til da. Det jeg har skjønt nå i ettertid er at jeg har egentlig ikke anet hva jeg har gått til. Diet er ok. Gått veldig bra. Men jeg ikke var forberedt på hva etterdønningene. Eller jeg var forberedt på det. Man kan liksom tenke at ja, jeg skal ha en plan når dieten er over, og jeg skal bare slappe av et par dager, og så skal jeg rett tilbake til bra treningsrutiner, og spise, og ha det gøy med trening og kosthold. For min del, nå så er treningslysten helt borte. Jeg kan gå inn på sats, jeg er der i et kvarter, 20 minutter, og så går jeg ut igjen. For jeg ser ikke gleden i det akkurat nå. Nå driver jeg hoppet litt frem og tilbake her, men egentlig så er det bare for at jeg sier akkurat det som jeg tenker. Og hodet mitt er ganske kaotisk. Uansett, etter dieten så slapper jeg veldig av på konsentrasjonen, og det var veldig godt. For det er alltid sånn at man sier at etter en diet så jeg gleder meg til å spise masse, jeg gleder meg til å trene på overskudd og... Hele den reglene der. Og jeg sa akkurat det samme. Og jeg trodde jeg mente det. Det som skjedde, det var at kroppen endret seg ganske fort. Og det vil den selvfølgelig gjøre når du har en ekstremt lav fettprosent og plutselig begynner å spise normalt igjen. Og nesten ikke rør det. Sånn som jeg har det nå. Og det er faktisk... en utfordring å godta endringene som skjer med kroppen på veldig kort tid. Du har brukt et halvt år på å komme inn veldig i rippet form, og så tar det et par, tre, fire uker, og så er du på en måte tilbake til utgangspunktet der du var før du startet. Hodet mitt henger ikke helt med. Og jeg har vanskeligheter for å godta at kroppen min har endret seg så mye på kort tid. Og det her har fått varsellampene egentlig til å lyse litt hos meg. Fordi at
man begynner å, man går opp 2 millimeter på magen, eller man ikke ser så ripet ut med masse blodårer og masse synlige muskler, og da føler seg i dårlig form, da det et eller annet som bare helt fucked up, for å si det sånn. Og jeg tror ikke så mange er klar over akkurat det her aspektet med det å gå på veldig strikt diet over lang tid og kom i en sånn superrippa form, konkurranseform, som jeg vil egentlig kalle det, etterdønningen av det. Det her at du spiser mye og trener på overskudd, det er faktisk, det høres bra ut, men det er ikke det som, det er ikke den følelsen du setter hjemme når du har hatt en super binge og tenker at du må komme deg på trening for å rettferdiggjøre den bingingen du har hatt. Og det her er ikke bare tanker som jeg sitter med. Det her er tanker som og en god del utøvere jeg snakker med og sitter hjemme med. Mange spiser ekstremt mye mat, og så klarer ikke kroppen å ta imot all den, maten, for ikke spiser så mye på lenge, og så kommer alltid retur, og så holder man det gående. Veldig vond sirkel, og det er vanskelig å komme seg ut av den. Jeg jobber selv med å prøve å godta kroppen min sånn som det er nå. Og jeg forstår at det kan høres rimelig banalt ut for mange der ute som, ser at det er hverken overvektig eller... Ja, hva skal jeg si? For mange der ute så, eller det er sikkert mange der som synes at jeg ser bra ut nå. Og når man ikke kan være fornøyd, når man ser over gjennomsnittlig trent ut, da, er det bare... dødfødt. Og det er ikke sånn jeg vil ha det. Og det er ikke det jeg har lyst til å, det budskapet jeg har lyst til å få ut heller. Jeg ønsker at man skal lære seg å bli mer fornøyd i den kroppen man er. Det er helt ok med kostholdsplaner og treningsplaner og den putting litt i system. Det er veldig før. Og det er akkurat det jeg trenger. Jeg trenger ting satt litt i system, fordi at nå det er bare helt kaotisk. Og det er bare jeg som kan ta tak i det. Ingen andre. Og det vet jeg. Men lykken ligger ikke i å ha sixpack abs og definerte skuldre. Lykken ligger i en annen plass. Det var greit å... Det føles bra å være fornøyd med kroppen sin, men når det blir det eneste man fokuserer på, og blir helt alt oppslukende, og det er det som gjør at du kommer deg og går på trening og spiser den maten du spiser, da bør man kanskje begynne å tenke seg litt om, eller få seg en hobby i tillegg. Jeg har hvertfall syntes det har vært kjempe utfordring å komme av diet nå, og jeg synes det er utfordring å finne tilbake den gode balansen som jeg faktisk hadde på dieten. Det var veldig godt å ha en plan. Men det er vanskelig å godta kroppen min sånn som det er nå. Og jeg er flau over å si det. Fordi at jeg vet at det er i god form. Og likevel føler det sånn. Så jeg har en del å jobbe med nå. Og jeg hadde egentlig bare lyst til å dele de her ordene med dere. Jeg vet egentlig ikke helt hvorfor. Man har jo lyst til å fremstille seg selv som «Åh, jeg har kontroll på alt, og fy fader, jeg elsker denne livsstilen». Og som jeg faktisk gjør, men ja, jeg hadde et behov for å være veldig ærlig nå, så ja, jeg får ta og se hvordan ting går nå fremover. Nå har jeg i hvert fall laget meg en veldig bra måltid. Det er vel andre gangen jeg gjør det siden jeg kom hjem fra USA. Så jeg må bare senke skuldrene, prøve å finne tilbake til fornuften min. Og det her er litt av grunnen til at jeg snakker til dere nå, det er for å få en liten reality check og slap in the face, for jeg trenger det. Jeg som alle andre.
Så jeg vil egentlig bare si tusen takk for at du hørte på. Og det drøyde litt nå, men som er da. Når man snakker uten noe script. Ok? Så jeg kommer helt sikkert tilbake til det her. Jeg hadde bare et behov for å være ærlig med dere. Jeg gidder ikke late som lenger. Ingenting å vinne på det. Og jeg tror flere kan kjenne seg igjen i det her. Så da handler det om å jobbe med selvbildet sitt. Og prøve å endre fokuset litt. Og det skal jeg jobbe med aktivt nå. Og jeg håper du der ute som hører på, og føler på akkurat samme måten, vil gjøre det samme. Så får vi bare støtte hverandre også, og kjøre på. Tusen takk for at du hørte på.